Hvis jeg forsto spørsmålet rett, så vil jeg understreke at jeg er en veldig langsom forfatter som er intenst opptatt av at hver eneste setning skal ha en kvalitet. Og at hver ny setning skal føre til en setning som utvikler storyen. For jeg skriver slik at jeg ikke vet selv hva mer enn den neste setningen. Jeg arbeider bare ut fra det jeg allerede har skrevet, og så skal neste setning til enhver tid ha en fortsettelse. Jeg kan ikke planlegge lengden på en story, men den vil noen ganger bli kort fordi at det er sagt nok i, etter min mening, i det som er skrevet. Det er ingen løsninger i mine noveller. Det er ingen avslutning som er en definitiv avslutning. Jeg håper at når en av mine noveller er lest, så ville leserne, så ville det være fint om mine lesere hadde ønsket at den var lenger enn den blir. Men jeg håper og tror at de ikke skal være lenger enn det jeg gjør dem til. Jeg pleier å si at jeg betrakter meg som hva skal jeg si? Jeg driver med kunst. I min forstand av begrepet kunst. Jeg holder på så lenge som en maler ville holde på med sitt bilde uten at det ble at det ikke var noe mer som skulle til i bildet enn det jeg skriver. Novellene mine skal være på sett og vis uavsluttet. Det kommer fra meg selv. I den grad jeg er... Altså, det er noe med en novelle. Altså, mine noveller, de skal ikke være avsluttet. Altså, de skal ikke ha innebære en avslutning. De skal... Selvfølgelig avsluttes de rent skrivemessig, men fortellingen i novellen, hvis du kan si det på den måten, den skal ikke være avsluttet. Er det mulig I forhold til en roman? Ja, i forhold til en roman som jo har en intrige som løses i mange tilfeller, så skal mine noveller ikke være avsluttet. Altså, det er ikke problemer som skal løses i løpet av novellen. Novellen skal bare... Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Den forholdes til bildet, det jeg snakket om, altså med novellen som et maleri, så nei, jeg vet ikke hva jeg skal si om det. Jeg vet ikke. Jeg vet, altså det kan gå et år mellom hver novelle jeg skriver.
akkurat som det kan gå 3 år mellom hver roman som en romanforfatter skriver. Fordi jeg ikke kan skrive, fordi jeg ikke i en skrivemodus.